Velkommen, og takk for at du hører på Skolekanalen. Antonsen og Golden skal i dag prate videre i sitt pedagogiske hjørne, men aller først skal vi til gjennomføringen av de nasjonale leseprøvene. Mange piler peker i feil retning når det gjelder leseferdighetene på 8. og 9. trinn. Kanskje litt lite stramt til slipset, eller? Kan ikke du bare ta litt under øynene også? Skal bare se inn i det kameraet hele tiden? Ok. Kan ikke du skru på radioen? Gunnar Kjakan Sønsteby, født 1918, er jo uten tvil det stolteste nasjonen Norge har. Skru av radioen, du. Vi må ha full fokus her nå. Det ser lysere ut for skolen vår nå. Siden i fjor har det blitt 37% flere med solid og da når-kompetanse på 8. og 9. trinn. Elever som før var dårlige i lesing og skriving, er det ikke lenger. Det har vært min månelanding. Mange elever som tidligere slet kan derfor gå inn i det nye året med stor pedagogisk optimisme. Det dramatiske matematikknivået rammet også oss hardt. Elever ga opp. Klasser strøk til eksamen. Jeg har møtt mange elever som ble rammet av dårlige undervisningsmetoder. De fortalte meg om alle de dårlige lærebøkene. Om alle de bortkastede timene. Uroen for å føle seg dum og frykten for å havne utenfor matematikkfellesskapet. Jeg grep derfor fatt i saken, slik at ferdighetene kom opp på et høyt nivå. Her på skolen er vi vant til at jeg drar lasset når det trengs. Men alle problemer er ikke løst. Fortsatt er det mange elever som snakker for mye og lytter for lite. Elever må ta seg sammen, slutte å syte, begynne å yte. Det er typisk elev å klage. Jeg tror på skolen. Jeg skal skape gode didaktiske muligheter og nye ideer. Min vilje til forandring gjør skolen bedre. Ved inngangen til et nytt år må dere alle gjennom tenke gjennom hvor viktig det er med kunnskap. For å lykkes med lesing, skriving og regning. For å bekjempe manglende folkeskikk. I fjor markerte vi alle med glede at det var 10 år siden jeg tiltrådte rektorstillingen. I skolehverdagen er det lett å ta mine verdier for gitt. Det må dere ikke gjøre. Tidligere år besøkte jeg Gran ungdomsskole i nabokommunen. De hadde et undervisningsopplegg om X og Y som ikke fungerte. Vi diskuterte hvordan vi sammen kunne øke matematikkompetansen blant elevene. Jeg ga derfor tydelig beskjed om at de skulle ta seg kraftig sammen. Dette rådet kan mange lære av. I en hektisk mediehverdag er det for elever lett å gå seg vill. Vi trenger medier som ikke gir enkle forklaringer på vanskelige problemer. Vi trenger medier som kan skille sant fra usant. Det er viktig i en tid der konspirasjonsteorier og falske skolenyheter lettere sprer seg. Et skolesamfunn i endring trenger noe å samles om. I Norge fyller vår kjære utdanningsminister denne rollen, for han makter å se skolen med vidsyn. Jeg hilser til han og hans familie og takker for den inspirasjonen han er for oss alle.
Jeg vil også hilse til mine tidligere elever som nå befinner seg i godt betalte jobber i offentlig sektor og i det private næringsliv. Og til de som tjenestegjør i lukrative lederjobber og som arbeider for de verdiene jeg tror på. Jeg er takknemlig for innsatsen og at dere viderefører mine ledervisjoner. Det skal glede dere over at det ser lysere ut for skolen vår nå. For den stormer frem på alle fronter. Det gjør at vi kan ta fatt på det nye pedagogiske året med stor optimisme. Godt nytt år! På noen som helst slags vis. Men en annen sak her som jeg synes et tips vi har fått om Gunnar Kjakan Sønstebys inntekt de siste årene. Han vel strengt tatt på pensjon og regner med at han har vært i noen år nå. Men det jo alt for lite for en mann av Kjakan Sønstebys kaliber. En fyr av hans kaliber skal bare møte opp, eller han skal ikke møte opp, han skal sitte hjemme, så kommer staten innom og sier: «Nå, Kjakan, hvor mye pensjon skal du ha? Og ta noe for Guds skyld i.» Og da bør han slenge ut, si at han slenger ut 10 millioner, så skal han jo få 10 millioner. Ja, ja, ja. Og da sier han sikkert at neste år så trenger han ikke så mye, men at de kan ta med seg et par bajer. Jeg tror nemlig Kjakan liker bajer bedre enn vanlig pils, så han kan ta med seg et par bajer, han fyren som kommer med... Vet du hva, jeg tror Kjakan elsker brygge. Jeg mener at hvis Kjakan sier alt var mye bedre før, bli før, så blir det før. Er du gal? Det er såpass makt skal han ha. Det skal jeg vil gå så langt at hvis Kjakan sier at nå jeg litt sliten, jeg trenger en ferie, jeg vil ta en tur med Titanic, så det opp med det skipet. Ja, da det bare få det opp, sveis det sammen, vask det ned, få korpset på dekk og dytt på. Og dra til Amerika. Ja. Mitt navn Ivan Jonsen. Jeg 47 år gammel. Fra min rektorbolig i Søndre Løvlia i Harestuas nærmeste utmark ser jeg ned på bygdas befolkning. Jeg trives med det. Jeg har tro på elevers evne til å utføre handlinger under streng ledelse. Regelbrudd skal straffe seg. Forrige halvår bygget vi for første gang 1000 anmerkninger bare på ungdomstrinnet.
fordelt på mindre grove og grove overtredelser. Målet 1500. Elever objekter, innrettet mot en pedagogisk omverden, bestående av fysiske ting som skal brukes til noe. Jeg tror på de enkle pedagogiske verktøyene. Nei, sånn kan det være navnskilt. Til å rette opp feil bruker jeg Snorre plastviskelær for skole og kontor, for de visker best. Nei, jeg forventer at dere ordner opp. Ha det! Du kan få pengene i en konvolutt uka etterpå. Det en idé om hvem Ivan Jonsen En slags abstraksjon. Men det ingen ekte meg. Bare en enhet. Noe illusorisk. Og selv om jeg kan skjule mitt kalde blikk, og du kan trykke min hånd og føle min hud, som griper din, og kanskje kan du til og med ane at vår livsstil sannsynligvis sammenlignbar. Men jeg simpelthen ikke der. Rådmann, idrettslagets medlemmer og Harestuas befolkning, gratulerer med dagen. Jeg vil gjerne få starte med å overrekke blomster som et tegn på vår takknemlighet i anledning av dagen. Hva faen? Harestua Arena? Men på sikt, tusenvis av barns læring, utfoldelse og ikke minst følelse av mestring. Dette bygget, med den flotte barnehagen og idrettssalene, tror jeg vil være med på å gjøre kommunen og Harestua enda mer attraktiv for de som vurderer å flytte hit. Selv om forskjellene mellom systemisk funksjonell lingvistikk og tekstvitenskap ikke så store, føler jeg at tilnærmingen kun et påskudd for en postmoderne elistisk vri. Jo da, men du nevner dialogpedagogikken. Føler du ikke at denne type didaktiske tilnærming har et elevsyn som resulterer i en slags overambisiøs orientering, som i tillegg undervurderer eleven og etterlater et vakuum av en kognitiv understimulans som bare genererer kompetanse- og kunnskapsforakt? Så ja, dere vet jo at all skepsis til evidensbasering bare bør tolkes som motvillig mot kvalitet. Ja, dette selvhevdelsesyndromet, dette pedagogiske feilsporet blir for meg utstørt kvasispontanitet. God dag, rektor! God dag! Kostingen av paradegraffen nå i gangsatt, og den kommer til å skinne. Ja, jeg så det så en elev og kosta. Reuter og Rinnan, jeg bare minner om at dere har et kode rødavhør i morgen klokken 13.05. Var det kult i staten, eller? Veldig bra. Amerikanerne, de tenker stort, de. Sjekk her, da. Høgde ut i stein. Det kaller jeg pedagogisk avtrykk. Hva gjorde du ellers, da? Jeg traff en verdenskjent kunstner fra Harestad, faktisk. Hun veldig dyktig. Tok en kunstprat med henne på Manhattan. Besøkte henne i Brooklyn, der hun bor og jobber. Hun fikk laget en byste av meg. Ligner det, eller? Ja. Ja, det bare første utkast, da. Er det noe kaffe her, eller? Rosa? Er ikke det litt homo? Du vet at jeg venstrehent. Takk. Og hvem representerer du?
Jeg kommer fra skolekanalen. Jeg mener Opplandsnytt. Aldri hørt om. Du er, etter det jeg har skjønt, ingen pedagogisk hvem som helst. Det er fordi jeg utfordrer de etablerte pedagogiske paradigmene. Du har en stor posisjon i pedagogisk offentlighet. Hva skyldes din suksess? Man må finne medarbeidere som er spesialister på sitt fagfelt. Og man må ikke la gamle sperrer styre nye pedagogiske framskritt. Du er under intens ild på grunn av dine kontroversielle pedagogiske prinsipper. De pedagogiske metodene har utdaterte forklaringsmodeller. Det er for mye vås og dildal og for lite handling og håndfasthet. Hvilke filosofiske eller litterære forbilder har du? Bøker er viktige. Noen få er essensielle. Jeg liker Kafka, Hamsun og Knausgård. Min kamp og prosessen av Kafka rager høyt. Hva handler sistnevnte bok om? Hovedpersonen er i en umulig kamp mot et ugjennomsiktig byråkratisk system som forgrener seg helt inn i hans nærmeste omgangskrets. Særlig er det Kafkas visionære gjennomtrengningskraft og hans diagnose av de moderne maktformene som er interessante. I dag kommer de til full anvendelse, for prosessen mot meg blir ført til underligste steder. Ja vel. Hva er din viktigste oppgave som rektor? Å få lærerne til å lykkes og å vekke elever fra å gå i søvne mot døden. Er du kontrollfrik? Jeg utøver kontroll på alle pedagogiske felter. Hvorfor har jeg på følelsen av at det ikke er sant? Neste spørsmål. Hva er din kommentar til den uoppklarte skolebrannen i 2009? Noen elever har hatt et litt for brennende engasjement for skolen. Var det du som sto bak brannen for å få en ny undervisningsfløy oppkalt etter deg? Noen må ha baktalt meg, for en morgen ble jeg arrestert uten at jeg hadde gjort noe galt. Det er vel ingen røyk uten ild? Ingen kommentar. Det er frigitt kameraopptak av det som skal være kontroversielle avhørsmetoder. Driver dere med avhør av elever? Jeg kommenterer aldri enkeltsaker. Det ryktes at din private ferie til Venezuela ble finansiert med Operasjon Dagsverkpenger. Stemmer det? Det stemmer at jeg i fjor sommer gjennomførte en privat feriereise finansiert med egne oppsparte midler. Destinasjonen var imidlertid Venezuela. Jeg har aldri vært i Venezuela. Hva er nøkkelen for å lykkes som elev? De skal lytte mer enn de prater. Det er derfor de har to ører og bare én munn. Så for å lykkes må man rett og slett... Møte opp, sitte ned, holde kjeft og jobbe som faen. Da vil man alltid lykkes. Ytringsfrihet, jenta mi, vet du hva det er? Ja, jeg vet godt hva det er. Det er også retten til å holde kjeft. Lytting er muntlig kompetanse. Alt av egentlig verdi her i livet mottas i stillhet. Elever må kunne prate. De er jo tross alt det viktigste på skolen. Det er lærerne som er viktigst. Det er en annen grunn til min suksess. Har du noen gang hørt om elever som ikke lykkes ved å sitte ned, holde kjeft og jobbe som faen? Ja, mange. Ja vel, hvem da? Skal vi ta og teste med en løgndetektor om du selv tror på det våset du sitter og innbiller deg? Nei, takk. Tenkte meg det. Hva er din største svakhet? Ærlighet. Jeg synes ikke at ærlighet er en svakhet. Jeg gir faen i hva du mener om det. Intervjuet er over. Jeg har straks en avtale med Dagbladet. Var det noe mer du lurte på? Nei, jeg har vel det jeg trenger. Hvis den lille journalisthjernen din hadde vært en app, hadde du da vurdert å bruke den? Velkommen til nyheter her på skolekanalen. En krenkebølge skyller altså over skolen vår, for det stormer rundt rektorsaken. Elever og ansatte har den siste tiden gått aktivt ut og varslet om flere episoder med krenkende atferd. Pedagogisk analytiker Tom Ivar Skalen. I en kritisk rapport i bladet Bedre skole skriver du at rektor Jonsen har mistet kontrollen. Hva mener du med det? Jeg registrerer at Jonsson har tatt regien på håndteringen av sin egen krise, og det bør ikke rådmannen tillate.
For det han som leder Lunde kommune, som Harestad skole en del av. Og det mener du feil? Helt klart. Dette en skoleledelse som kan føre sin pedagogiske tradisjon tilbake til didaktiske storheter som Leif Hofland og Hallvard Kausrud, som hadde en helt annen menneskelig tilnærming til både elever og til ansatte. I denne saken så velger rådmannen å prioritere relasjonen i maktkampen i ledelsen, altså Ivan Jonsen, i stedet for varslerne. Resultatet at dette genererer enda flere varsler, og varslerne blir til kilder for lokalavisen og sikkert også de større mediene. Det slik jeg ser det, bare et tidsspørsmål før den femte statsmakt, altså de sosiale mediene, får nyss om dette. Vil denne krisen strekke ut i tid? Og det et snev av maktkamp i det vi ser nå? Jeg tror ikke Jonsen blir sittende veldig lenge, for det blir vanskelig å gjenreise den nødvendige tilliten etter det som skal ha skjedd. Hvor alvorlig episoden har vært, og hvorvidt dette handler om maktkamp, enda for tidlig å si. Du har lang erfaring med krisehåndtering. Hva har Jonsen gjort galt? La meg være kort og si at stort sett dårligere enn dette kan det ikke gjøres. Takk for det, pedagogisk analytiker Tom Ivar Skallen. Hei, har du noe på Analius Røskeland? Analius, ja. A-N-A-L. Røskeland, ja. Tannlege i Oslo sentrum. Nei. Har du noe på vers, da? V-E-R-S. Fornavnet Per, skal være nyhetsoppleser. Nei. Ok, takk skal du ha. Kom inn! Så du var på nyttårsball i går? Men hva i svarte antisnobbehelvete dette for noe? Det min egensydde IKEA-ballskjole. Som rektor forventer jeg alltid en viss standard fra elevene mine. Nå jeg ikke helt med her. Dette undergraver ballkjolesystemet vårt, Driveklepp. Ja, men hva det du mener? Det skal være svære, prangende prinsesseskjoler i nyttårsballsammenheng. Bodil Rikesen i 9C, Gucci-kjole til 29.450, med matchende Armani-veske til 11.700. Armani. Ja, man får jo et like fint antrekk til en bitte liten brøkdel av prisen, da. Kjell Hansen i 8A, da. Skreddersydd boss-dress til 24.000 kroner. Og med matchende sko fra Lloyd til, var det 7.500. Og de lærer helikopter fra Stryken inn til Harestad senter, og derfra limousin til festlokalet. Innlagt fotograf hadde du også. Dette stil. Skjønner du? Svaret vel et rungende tja. Det vel ikke akkurat så miljøvennlig heller. Men du fikk nesten 100 likes på sosiale medier. Da har du gjort noe riktig. Hvorfor det? Den egensnekrede sparkstøttingen din, Driveklepp, den rokker ved hele skolens tradisjonelle balltransportverdier. Husk at disse ballbildene av deg, de vil være på nettet til evig tid, denne mildt sagt merkelige kreasjonen, bestående av gult og blått. Altså, husk at du skal søke jobber, vet du, når du skal bli voksen. Gul svikets farge, Driveklepp. I tidligere tider ble husdører til foredre malt med gult. Gule flagg ble også brukt for å markere pest, fordi det var en plage. Fargen blå imidlertid helt grei. Den ikke forbundet med noe vondt. Men sammen med gult blir det bare helt sykt. Skjønner du? Nei, ikke helt. IKEA-kjolen din har rett og slett for høy søta brorfaktor. Vi vil vel ikke ha svenske tilstander her, Driveklepp? Men en helt annen ting. Du var ordenselev i forrige uke. Var det noen grunn til at du glemte å børste snø fra bilene til Nordgård og Pettersvold? Nei, det var nok dessverre en forglemmelse. Vent litt. Ja, hei, Reuter. Det meg. Du, spørsmål. Glemt snøbørsting av biler, går det på orden eller går det på oppførsel? Bare vent, jeg tar det på høytaler, jeg. Vi hadde dette oppe på ekstraordinært anmerkningsmøte i forrige måned, vi.
Og da ble vi enige om at en slik alvorlig hendelse skal registreres på begge de to sosiale ferdighetsdimensjonene. Så både orden og oppførsel, da? Stemmer. Minner om at det bare er å lese direkte inn på anmerkningsappen Rinnan har utviklet. Ok, takk skal du ha. Hei. Får sjekke om det funker, da. Driveklepp 9B, glemt snøbørsting fra biler 12. januar. To nye anmerkninger er registrert. Antall registrerte anmerkninger på ungdomstrinnet er nå 1394. Antall på 8. trinn, tast 1, 9. trinn, tast 2, 10. trinn, tast 3. Genialt system. Vil du registrere flere? Det var to anmerkningsfluer i en manglende snøbørstingsmekk, det er driveklepp. Men kort oppsummert, det du driver med er lavstatus og totalt utrendig. Tre av. Yes! Fikk tiende match, gitt. Og bildet av den litt spesielle kjolen har blitt lagt merke til og delt av mange på Instagram. Jenny Skavlan også likte bildet mitt og begynte å følge meg, og det synes jeg var skikkelig kult. Så tok henne og postet det på sin Instagram. Etter det har jeg fått masse kommentarer og følgere. Og her er kjolen som har tatt av på Instagram. Tilbakemelding. Ja, den er så nøye. Men bare hele situasjonen verden er i, at det å for eksempel handle brukt, har jo vært gjennom en slags klassereise fra å bli sett på som lavstatus og noe du gjorde. Tenke miljø, tenke budsjett, det er jo fantastiske egenskaper som blir veldig verdsatt når du blir voksen. Og har du disse egenskapene og skal søke en jobb, så er jo alt bare sånn perfekt. Hallo, ja. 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 Det stemmer. Og Det var Reuters som ga den anmerkningen, det stemmer. Nei, det er uaktuelt. Vi kan ikke sløyfe den anmerkningen. Fordi... Ja, hvorfor? Fordi han spilte Turboneger på full guffe. Nei, ikke Torbjørn Egner, Turboneger. Det er lov å si neger når du sier Turboneger. Og til virker det som om alle er ute etter meg. Strøk på praktisk pedagogisk utdanning to ganger. Hovedansvarlig for nasjonale prøveresultater som suger hvert jævla år. Undervisningsinspektøren som dumpa meg. Sa jeg hadde kommunetrynet. Sånt svir. Er det rart jeg drikker? Blikk opp og frem. Gårder, hva skjer her? Vi jobber med setningsanalyse og semantikk. Sitt ned. Du kan ta en titt. Interessant. Første setning, jeg ser at du starter med subjektet fremst, etterfylt av et verbal i presens. Tredje ord er et flott adjektiv. Setningen kommuniserer utvilsomt meget bra. Du har også et egennavn med stor forbokstav.
Semantisk sett er dette meget bra. Andre setning, du velger presens, og den også kommuniserer meget godt. Her er det svung, det liker jeg, Bårdøy. Men du kunne huske punktum. Etter solen. Nummer 24 ruller. Har du glemt dobbeltkonsonant? At nummer 24 ruller? Eller er det at 24 personer ruller? Ubegriplig. Gårder, skjerpings. Noen presterer veldig bra, andre er helt ræva. Beskjed! Det blir militæreksersis på oppstillingsplass om 5 minutter. Ansvarlig er Heinrich Wold. Hvor Gabrielsen forresten? Geschrieben hat. Ja. Das heißt, wir haben ein Problem. Was werden wir damit tun? Ich habe keine Ahnung. Ich auch nicht. Etter det skolekanalen erfarer, skal rektor Ivan Jonsen ha sparket disiplinærsjef og mangeårig leder for lærerne Petter Wold. Begrunnelsen skal ha vært at rektor kommuniserer bedre med den tyske nyansettelsen Heinrich Wold, som allerede har tiltrådt stillingen. Den nyansatte militærpedagogen skal ha mye av det samme ideologiske tankegodset, uttaler en lærer på ungdomstrinnet, som ønsker å være anonym. Dette er Heinrich Wold. Direkte uteksaminert fra Militærakademiet i Bayern. Petter Wold valgte å slutte frivillig. Heinrich sine spesialområder er disiplin og disiplinære tiltak. Hvor mange bor du i Bayern? Ikke spør om ting jeg ikke har forberedt. Og du, Petter Wold, har glemt kanoinspeksjon 2 dager på rad. Ta med den rapporten her, så vi får med den på siste. Bare se på denne saken her litt, for det haster litt egentlig, for vi har jo et problem med andre elever som... Skal vi gjøre noe med sparkingen på utområdet, for vi må følge opp? Det var rett sak, ja. Kan du si fra til dem, så kommer vi møte om 1 minutt, så går det tilbake. Så det er det ikke sant? Hva er det for noe? En 8. trinnselev skal etter det skolekanalen erfarer ha fått 10 000 kroner i pedagogisk bruddgebyr. I tekstmeldingen fra Jonsen var det en lenke med skolens betingelser.
Blant disse var altså et mildt sagt omstritt straffegebyr på 10 000 kroner som trer i kraft ved avbrudd av skoleløpet på ungdomstrinnet. Vi kommer tilbake med mer om den betente saken i Pedagogisk kvarter, der vi også skal høre om at pedagogiske eksperter tror på økt vekst i semikolonkompetansen på 9. trinn etter at rektor har tatt i bruk kontroversielle undervisningsmetoder. Hva skjer her? Ikke noe. Hva har satt om bøker som ligger og slenger? De kaster vi. God morgen, Martinsen. God morgen, rektor. Har alle kommet seg vel inn til første økt? Det ser sånn ut. Jeg tar en titt på dronebildene. Ja, det var en ting jeg lurte på. Og på drone 7. Hvem er som eier de grå bilene? Aner ikke. Kan ikke du ta den på drone 6 ovenfor SFO? Der, ja. Og så kan du for så vidt gå 180 grader rundt til venstre. Bare bruk venstre piltast. Sånn, ja. Så går du rett frem, og så til høyre. Ikke sammen med. Hvem i helvete er de to personene? Er det en av dem Saffe Gabrielsen? Jeg vet ikke. Dronebatteriansvarlig Gunnar Pettersson. Ok. Eksistensielle pedagogiske ideer og verdier står på spill. Det hevder elevrådsleder 9. april, etter at ytre trusler og indre svakheter setter sitt preg på styringen av skolen. Karl Martinsen, min gode venn og medhjelper. Hva er status på uteområder da? Jeg mangler info. Alle inspiserende lærere har vært sykemeldte. Du har ikke noe på kameraovervåkingen? Nei. Det har vært veldig mye snøfall i det siste. Kan ikke du minne ordenselevene på at de må børste snøen av lærebilene? En helt annen ting. Kan du ta en prat med kantinegruppa når det gjelder norskkunnskaper? Jeg ser at det er en del formelle ferdigheter som ikke er i orden. Det går på orddeling, tegnsetting og ikke minst bruk av font. Tar du den saken? Hei, Røtter. Har du husket å melde meg på det swingerskurset for rektorer du nevnte forrige uke? Jeg har meldt deg på, men det er swingkurs og ikke swingers. Swingkurs? Det gidder jeg ikke. Ta meld meg. Selvfølgelig kan det være Gabrielsen. Og en helt annen ting, bilen min er borte. Kan ikke lokke meg noen penger fra elevrådskassa, et eller annet avspasering. Men prøv å fremskaffe noe bevis som ikke finnes da, et eller annet. Jeg må på møte nå. Nei, vi snakkes. Pakk skikkelig! Hele skolegården skal være fri for is. Fant bilen min. Sjekk om Saffe Gabrielsen har trafikkvalgfag. Gabrielsen, takk skikkelig.
Dra på! Sånn! Hva faen er problemet ditt, Pedersen? Helt ærlig, eksem og dårlig ånde. Vil du ha individuell straff, eller mildere fellesstraff? Ja, og så sier vi at oss innen klokka to. Hvis elevene ikke kan lære å elske oss, skal de i alle fall lære seg å frykte oss. Nå pokker ta meg disse elevene våkne fra sin pedagogiske torne-rosedrøm. Anna Heggen! Warum hast du denn neuen Schülergelogen? Unnskyld, men jeg skjønner ikke tysk, jeg. Skjulte lydopptak til område 13B forteller oss at du har løyet til den nye eleven. Du fortalte han at vi slutter klokken 14.00. Du vet jævlig godt at det 13.55. Han gikk fem på han. I går ble rettighetene til skole-OL sikret etter at Snurt Skrikevik signerte den historiske avtalen som varer helt frem til 2023. Hva har skjedd her? Har du snakket for at han er lærere? Martinsen. God dag, rektor. Sånn, da er elever på idrett valgfag overført til militær eksersis. Så bra. Så her snakker vi om topptrente elever, ikke sant? Stemmer. Her er forresten siste rapport fra PUT. PUT? Pedagogisk utviklingsteam. Åja. Erling Fjell på 9. trinn lærer best liggende med heavy musikk på full guffe. Og dette er liksom konklusjonen etter utredningen. Fy faen. Er det noe... Er det ikke han fyren med de rekordmange anmerkningene? Hva er status ellers? Et forkjølelsesfravær blant lærerne, to tannlegefravær på 8. trinn, og tre på 9. trinn er havnet på skolesykestua. Bare tre? Ja. Hvordan er forresten situasjonen for lærer Server? Litt usikker, men mulig det blir oppsigelse. Du ser punkt 8 ved 7 til lydopptaket her, så... Men en annen ting. Ja? Inspiserende lærere akkurat måtte slå ned en elev utenfor U4. Oi. Han var frekk i kjeften, da. Saffe Gabrielsen, antar jeg. Ja, det er sørgelig korrekt. Var det vitner til hendelsen, eller? Nei. Bra, for da er det jo sånn påstand mot påstand, ikke sant? Jo, vent litt. Det ble jo filmet av en jente i 10. Ok. Men ta fra henne mobilen, slik at opptaket ikke kommer på avveie. Jeg tar saken. Glimrende. Faen, Martinsen! Det er slåssing på uteområdet 7. Tar du saken? Ja. Er du fucked nå, rektor? Tar du til motmelde, er det en arrogant drittsekk som ikke tar kritikken på alvor? Men hvis du holder kjeft, så er det en feiging som har gjemt deg. Hva velger du å gjøre? Kan vi så tvile om alvorlighetsgraden i varslene? Jeg mener, vi kan jo få det til å virke som en fabrikert sak. Hva?
Jeg gidder faen ikke å være noe pedagogisk turistattraksjon, altså. Det vrimler jo av skolelysten her, jo. Send opp noen ordenselever et eller annet, da, som kan stå vakt på tomta. Få snakke med Heinrich. Bitte schicken Sie mir meine tapferen soldaten. Mein treuer Heinrich. Som en veldig fin gjeng. Ja. Veloppdragen og velkledd og... Men hva er det med mat og sånn da? Skal de være på natterst i år, eller? Det hadde egentlig vært veldig greit. Kan få avspasering da, vet du. Ingen har vondt av å bli overvåket litt. Slik forsvarer rektor den omfattende overvåkingen. Dette er en ny spiker i den pedagogiske kista, uttaler en ekspert på elevrettigheter. The sonnet has become increasingly popular among all audiences. And actually, they have also made a rapper of sonnet 18. What guile is this that those her golden tresses she doth attire under a net of gold? And why, with sly skill, so cunningly them dresses that which is gold or hair may scarce be told? Is it that men's frail eyes which gaze too bold? Feeds thy light's flame with self-substantial fuel. You understood all that, didn't you? Come in! Hvem er det som er så jævla funny å ha satt opp denne plakaten her på kunst og håndverken? Det er ikke morsomt i det hele tatt. Rinnan kjører avhør av samtlige etter lunsj. Men nok om det, skole-OL står for døren. Bygdas renommé står på spill. Dere skal jo overta landet en dag. Derfor er det viktig at dere gjør deres beste og vinner hele greia. Så jeg forventer god innsats. Sølv er nederlag. Vi må vinne. Sekkeløp, trillebårkasting, jonglering med økologiske egg, den store gangetabellen, armhevinger på én arm, halvmaraton, og sist, men ikke minst, sette hale på grisen. Etterfylt av å stå på ett bein med øynene igjen og si kykeliky til krampa tar deg. Er det viktig å kunne alt dette for å overta et land? Nei. Men det er en jævlig stor fordel. Selv har jeg rekorden i samtlige øvelser. De står fortsatt. Men la oss ikke gjøre det til noe voldsomt poeng. Til slutt, denne. Skolen er en gamp, sa eleven. Han kunne ikke si K. Skallen, du kan bli med meg. Skallen 9C unngikk å le da morsom vits ble avlevert. Skallen, du er kanskje ikke den smarteste personen i skuffen. Eller den raskeste illeren i buret. Og du skjønte sannsynligvis heller ikke hvor mye språkvitenskapelig og fonetisk arbeid som lå bak den vitsen. Men du burde ha trukket litt på smilebåndet. Altså, kvalitetsforskjellen mellom de lydlike lukkelydene G og K er såpass liten at vitsen isolert sett ikke er så morsom. Ok. Altså, at begge konsonantene G og K har dorsal artikulasjon med ulike artikulasjonssteder, og at man anatomisk kun kan skille dem anterodorsalt og posterodorsalt, gjør det humoristiske elementet lite synlig. Mm. Rent fonetisk har du faktisk et poeng. Også at lyd fra bakre del av tungen mot gamen og drøveren, og lyd fra fremre del av tungen mot gamen,
fremkaller nok så like språklyder. Er det morsomt? Jeg vil si nei. Men du burde ha ledd. Jeg liker ikke at du krenker elever med talefeil på denne måten. Oi, er krenkelsen i krenkeveien i skolens krenkeunivers blitt krenket? Men nok om det. Jeg så at du hadde dress og slips på skolen i forrige uke. Er det noen grunn til det? Du skal vite at den kleskoden er forbeholdt ledelsen skal. Jeg var i begravelse. Aha. Hamsteren min, Georg, der var. Uff da. Det var veldig trist å høre. Hadde han søsken, eller? Nei, ja. Han var eneste gjenlevende i en søskenflokk 8. Han overlever alt, unntatt døden skal. Døden er forbeholdt de levende hamstrene. Døden er egentlig ingenting. Det er bare tanken på den som er trist. Du kan stikke tilbake til Frankums engelsktime. Jeg sender blomster til hjemme. Eller forresten. Du kan... Du kan ta denne her. Ta denne her og kjøpe deg noen pizza. Jeg tror det er akkurat nok til en harutsa spesial. Takk. 9 elever på 10. trinn er siktet etter politirassia på skolen i går. Ulovlige preparater har blitt funnet i flere ransler etter at lekene ble avsluttet. Det er oppsiktsvekkende at samtlige mistenkte har fått karakteren 6 i kroppsøving. Vi bryter inn i denne og-å-debatten for å opplyse om at helsesøster i en hemmeligstemplet e-post til skolekanalen hevder å ha fått tilgang til dopingprøver fra 40s-OL. Og informasjonsansvarlig i elevrådet, Magne Sium, du har mer om denne saken. Ja, det stemmer det, Nina. Det er ifølge informanter i elevmiljøet på ungdomstrinnet mange indikasjoner på at elever fra 10. trinn er involvert i omfattende bruk av hestedop. Noe som skal ha hatt en prestasjonsfremmende effekt. Denne saken fikk en meget dramatisk vending i dag, da altså samtlige B-prøver var positive. En pedagogisk rykteflom har oppstått. Flere hevder også at ledelsen må komme på banen. En trolig konsekvens er at de står i fare for å få nedsatt karakter i orden, oppførsel og kroppsøving. I tillegg spekuleres det i ytterligere pedagogiske konsekvenser som å la de aktuelle juksemakerne gå hele 10. klasse om igjen. I tillegg så må vi innom Kjakan som vanlig. Kjakan er jo egentlig vår fantome. Hvis du bare har krigskorset, så det er visst veldig mange, men med sverd, der er det bare Kjakan og Max Manus og et par andre som har denne. Og andre bolle da. If you ever reach the bottom of the sea, don't look for me, I will be dead long ago. If you ever reach the bottom of the sea, don't look for me, I will be dead long ago. Enda en ny varselsak mot rektor Ivan Jonsen er kommet på bordet. Nei, Min bror er ute av kontroll. Dette sier rektors yngre bror, som nå tar bladet fra munnen i et eksklusivt intervju med bladet Utdanning. Men da må jo dere som seriøs viskelærebedrift si å spa opp noe bedre tilbud. Men Stattel, dere er jo liksom tysk kvalitet, men det funker veldig dårlig dette viskelæret da. Det er jo på en måte, jeg får liksom ikke til å bruke det. Ok, du må ta av plasten, ja. Ah, selvfølgelig. Ok, men da vet jeg det. Nei, de får ikke kontonummeret mitt. Det kan det bare... Kan ikke jeg få pengene i konvolutta? Ja.
Sentrale elevopplysninger skal ha kommet på avveie og trolig blitt solgt til pedagogiske aktører med økonomiske interesser. Det hevder flere foreldre på 8. trinn som har fått uønskede Facebook-reklamer den siste tiden. Flere 40s-OL-utøvere skal i forrige uke blitt utsatt for kraftige represalier etter de mange svake resultatene i årets leker. Særlig er det resultatene i sekkeløp og den store gangetabellen som irriterer skoleledelsen. Vi bryter inn i denne fagdagen for å melde om stadig svakere resultater på de nasjonale leseprøvene på ungdomstrinnet. Rektor Ivan Jonsen skal ifølge informanter på ungdomstrinnet ha nektet å kommentere resultatene. Kausus livsverk, en blanding av filosofiske og pedagogiske analyser i kombinasjon med hardt dugnadsarbeid, ga jo nær sagt navn til en ny pedagogikk. Greit nok, men skal vi ta en trinnvis analyse og konsekvensutredning av de siste anmerkningsrapportene, eller? God dag, rektor. God dag. Er det post til meg, eller? Det ligger noe post borte ved søppeldunken der. Du har hørt at det er en elev som har blottet seg på Omunder 21? Ja, det ble vel filmet med drone 21 da. Snakker vi hashtag MeToo, eller? Nei, du, den dronen, den datt
rampene i hodet på en elev forrige uke. Man kan jo hverken stole på posten eller droneprodusenter for tiden. Var det Saffe Gabrielsen? Han fyren er alltid på feil sted. Men du, hva har skrivet til foreldrene om dette her? Skriv noe sånn som at vi skal snu der pedagogiske stein, bla bla bla. Så kan du avslutte med at posten skal fram, ikke tissen. Skulle du kanskje prøve å tone de elevsoldatgreiene? Jeg er nesten ikke elever igjen på de andre valgfagene. Vil litt too much, kanskje? Reuter, jeg føler vel at vi aldri kan få nok elevsoldater. Ja, rektor. De 20 godt synkroniserte skuddene kan bare bety én ting, det. Hæ? Hva er det du mener for noe? Heinrich Wold og elevsoldaten er klare for inspeksjon på Paradegata. Ja, men jeg har ikke noe tid til noen sånne paradegreier nå. Jeg må på et møte, ja, med barnevern og BUP. Hvem gjelder det? Hvem det gjelder? Det er samme der, vel? Du kan jo si hvem det gjelder, da. Nei, det er egne barn. Jeg må til Finnmark, ja. Kan du få skatt noen andre til å gjøre det? De avhørsteknikkene til Rinnan, er ikke de litt tvilsomme? Nei, nei. De er standardiserte pedagogiske avhørsteknikker. Hva slags hus er det de bygger på andre siden av banen der? Det er klubbhuset. Klubbhuset? Du har ikke fått noe navn? Harestua klubbhus. Et navn helt uten pedagogisk avtrykk, med andre ord. Det skal jo bruke seg skolen, skal det ikke? Jo. Ja. Men en helt annen ting, gutter. Fra morgenen så må vi i ledelsen begynne å snakke tysk. Tysk? Hvorfor det? Det har med flere ting å gjøre. Punkt 1. Verbets plasseringer i ledsetninger. Bruken av kasusen, dativ, akkusativ og genitiv. Og sist, men ikke minst, Heinrich Wold snakker kun tysk. I tillegg vil jeg at dere skal tenke på diksjonen fra 30-tallet, da man hadde en veldig tydelig diksjon. Så dette gjelder altså fra i morgen av, så dere må altså gjennomfriske skoletysken deres. Dere hadde tysk på videregående, dere? Ja. Ja, ikke sant? Ich bin... Ja. Du bist, RCS. Bist. Ikke sant? Samsvar, verbal subjekt. Den der! Nydelig! App, app, app! Eldar Hansen og du i blått. Syklene skal trilles på parkeringsplassen. Martinsen! Bitte sei mir nicht böse. Jeg tar drit i den tysken. Den gjelder fra i morgen. Du er en medarbeider jeg setter meget høyt. Du er dyktig pedagogisk, didaktisk, språkvitenskapelig, fonetisk, og ikke minst militært.
Men jeg føler at du ligger i et kopieringsetisk grenseland. Ta bli med meg, så skal jeg forklare. Martinsen, dette er en kopi av alle de kopiene du tok i forrige uke. Vi har EU-rapporter, BUP-rapporter, SUT-rapporter, ukeplaner, ditt og datt-rapporter. Og mitt spørsmål er, hvorfor driver du med dette her? Du er helt nazi når det gjelder å kopiere. Vi er blitt digitaliserte, vet du. Ja, men Office 365 er en så jævlig talentløs plattform. Du har et poeng. Men oppå dette her igjen da, ca. 6-7% av alle de kopiene du tar, så er det sånne, ja, det vil karakterisere som mer eller mindre tullekopier da. Sånn som dette her, sånn. Og mitt spørsmål er dette så jævlig morsomt? Og det er det faktisk. Men det koker ned til en ting, dette er jo penger vi kunne brukt på andre ting. Geværkolber, elevsoldatuniformer, etc. Vi kan ikke fortsette sånn med det. Warum spielen unsere Soldaten mit dem Ball? Sie können sich endlich ausruhen nach sehr gutem Einsatz. Unsere Soldaten sind Klassenbeste und sehr sportlich. Und der Anfang? Wie war er? Aller Anfang ist schwer, aber jetzt gehören sie der Elite. Worum geht es eigentlich? Was ist das Ziel der Soldaten? Es handelt sich vor allem um eins. Erfolg. Mein guter Heinrich, Sie haben recht. Richtige Technik und strenge Disziplin sind zentral. Alle Fehler sind Ungeduld. Ohne Geduld kein Erfolg. Eine letzte Frage. Warum sind die Soldaten in der Turnhalle? Dabei lernen sie die verschiedenen Bewegungsformen. Das Turnen ist Mutti der Bewegung. Ich habe es schon gesagt und ich wiederhole es nochmal. Was sie unsere Soldaten gelernt haben, ist einfach unglaublich. Für manche Leute ist das eine große Überraschung. Ich danke Ihnen. Danke gleichfalls. Mein treuer Heinrich. Einen schönen Tag noch. Bis bald. Bis bald. Jeg snakket med foreldrene mine i går, mens nettet var nede. Det virket som veldig hyggelige folk. Men du, dritten på denne skolen, den lukter ikke hvis den får ligge i ro. Men hvis du begynner å røre i den, da kommer den pedagogiske stanken. Jeg skjønner hva du mener. Når du vasser i møkk etter øra, nytter det ikke å henge med hodet. Da må du gjøre noe. Altså, skolekanalen er nedlagt. Vi vasser i indoktrinerte elevsoldater. Et velsmurt pedagogisk propagandamaskineri for fortsetter å lire av seg løgner på løgner. Fy faen. Håpet er en risiko man må ta. Hva mener du? Vi må akseptere skuffelsen, men aldri miste det uendelige håpet. Så jeg kjenner en hemmelig agent, som jeg har snakket med ganske mye for den siste tida. Han var nummer 24 i krigstid, men nummer 1 i fredstid. Er det Kjakan? Ja. Jeg føler at han har så utrolig mye makt, som han ikke utnytter maksimalt på noe som helst slags vis.
Kjærstor? Nei, Gunnar. Det er meg. Hvordan gikk det med Schaffer? Ja, det går bedre, men han er fortsatt på skolesyketua. Han har fått grisebank og overvåkningsdrone i hodet. Han følger ikke de demokratiske spillereglene. Gjør man det, så gjør man noe fryktelig galt. I et demokrati skal man jo kunne si ifra. Det vet jo du alt om. Kan like godt begynne med nazisme. Eller kommunisme. Kan ikke du sjekke kalenderen din da? Skal vi si torsdag og fredag uke 24 da? Herlig. Da kan du ta en foredragsrunde på alle trinn. Ja, nydelig. Da ses vi. Hei. Vi må henge opp flagg fram. Og så må vi informere skolen om at han kommer. Ja, hei, Reuter. Det er meg. Du snakker med Martinsen. Jeg bruker Reuters mobil. Jeg lurte på agenda for uke 24. Jeg er på kurs da, vet du. På Lillehammer. Det blir en nokså normal uke med unntak av torsdag og fredag. Hva skjer? Det kommer en foredragsholder til skolen. Er det kulturell søppelsekk? Nei, vent. Skal vi se her. Gunnar Sønsteby står det her. Sønsteby? Det høres kjent ut. Ja, han skal visst nok være en kjent motstandsmann og frihetskjempe fra Rjukan. Norges høyest dekorerte person, står der. Ex-sabotør. Krigshelt. Hvem er det som har bestilt han da? Virker som et ukjent bestillingsverk. Men tilbake til det kurset. Kan ikke du bestille limo for meg klokken 06.30 på den mandagen? Og så må jeg ha noe bra musikk. Hjerteknekt er bra. Vinter alene. Og så kan du ta med Øskar, de er flinke. Hvordan lære far din sex? Ja, det er bare en metafor da. Det skal jeg fikse. Og så må du sette inn en vikar for meg på den tirsdagen der, den da-når-timen i tredje time. Den timen kan jeg ta, det er ikke noe problem. Men du har et avhør her nå, for innan. Kan ikke vi snakkes senere da? Fint det, hei. Ja så gutter, vært ute på tur. Ifølge rapporter fra lærer nummer 24, Erik Norgård, skal du, Evje, ha kastet stein i vannet da dere var på Kistefoss. I tillegg har dere begge vært inne på ulovlige nettsteder under prosjektarbeid i uke 22. Men det kan vi ta senere. La meg først få takke for en glimrende ledelse av skolen. Nei, ta kutt ut den smiskingen, det funker ikke på meg. Jeg har sjekket strap-on-boken og finner vel egentlig ikke helt ut av det. På meg så fremstår dette her som mer eller mindre uskyldige guttestreker. Og du da, din lille fjompenisse? Hva har du gjort galt? Egentlig ingenting. Det er jeg som er stein. Evensen, du kan stikke. Evje, du blir igjen. Du kan stikke. Ja, hei. Jeg skal ha hatt pizza. Harestua spesial, ja. Senere oppover der frem opp til Brandbu.
så de har jo en masse minnesmerker fra den tiden, og siden så fikk de året utsett. Da har man i grunn krigen før til 45 i et nøtteskall. Den til enhver tid sittende forsvarsminister som er valgt på demokratisk grunnlag er min sjef. Har vi en affærelse? Wahrscheinlich sein graues Auto geparkt. Das Letzte, was wir jetzt noch brauchen, ist das sehr neue Symbol finden. Und alles läuft wunderbar, bis dieser Kerl auftaucht. Also, wir sind ziemlich gefickt. Sehen Sie das? Wenn das ans Licht kommt, sind wir auch gefickt. Unbedingt. Was immer wir tun, wir sind gefickt. Ich weiß. Sie haben recht. Hey, fickt noe, Hector. Du tenker på en skala fra 0 til 10, der 10 er verst, yeah. Og 0 er liksom ingenting. Yeah. Jeg vil heller kanskje si... Hitler i bunkeren, fucked. Som i angrep alle kanter og lite opp i sikter. Noe sånt. Warum sprechen Sie nicht Deutsch? Scheiße, das habe ich vergessen. Thank you.
Kommen Sie doch mal hier, bitte. Wie geht es Ihnen eigentlich? Ich vermisse meinen Opa. Er war ein guter Soldat. Vergessen Sie alles, was Sie über Probleme wissen. Wie bitte? Der Mann war während des Krieges Spezialagent. Wer ist er eigentlich? Er hatte 39 Decknamen. Erst gegen Ende des Krieges gelang es der Gestapo, seine richtigen Namen herauszufinden. Er hätte wahrscheinlich als Spion Karriere machen können. Wäre er jung, hätte er wahrscheinlich Bin Laden jagen. Einem Bericht der Hagen zufolge soll Sönsteby bereits einige Monate vor dem Besuch einem Spion innerhalb der Schule gehabt haben. Haben wir nur einen aus seinem heutigen Netzwerk, dann haben wir auch ihn. Die Lügen werden eines Tages ins Licht zusammenbrechen. Und über ihn wird wieder die pädagogische Wahrheit triumphieren. Das will die Stunde sein, da wir über allem stehen. Sehen Sie das? Was heißt das, wenn man fragen darf? Eine Schülerin hat es mir persönlich gegeben. Letzte Auszeichnung? Vielleicht. Verlassen Sie die Schule. Noch ist es nicht zu spät. Unsere Pädagogik ist vorbei. Ich fahre morgen nach Bayern zurück. Viel Glück und alles Gute. Sie haben was für mich, ja? Danke. Gut. Vielen Dank. Mein treuer Heinrich, ich danke Ihnen. En rektor er bare en form, blant andre former som verden uttrykker igjen og igjen. Ikke bare i det som lever, men også det som ikke lever. Tegnet i kladdebøker, på tavler, i rapporter. Og døden, som jeg alltid har betraktet som den viktigste størrelsen i livet, mørk, dragende, er ikke mer enn et rør som sprenger lekk, en gren som knekker i vinden, en rektorjakke som glir av en kleshenger og faller ned på gulvet i klasserommet. Thank you.